65. 65. Negacija 2. Nektelse 2. Jeli prsten skup? Är er den ringen dyr? Ne. kostar samo 100 €. Nej, den koster bara 100 euro ali ja imam samo 50. Men jaj har bare 50. Jesi li već gotov, gotova? Er du ferdig alt? Ne, još ne. Nei, ikke ennå. Ali uskoro ću biti gotov, gotova. Men jeg er snart ferdig.

Nei, tek dana. Nei, bare én måned. Ali već znam puno ljudi. Men jeg kjenner mange folk allerede. Li sutra Kjører du hjem i morgen? Nei, tek za Nei ikke før helga. ali se vraćam već u nedjelju. Men jag kommer tilbake allerede på søndag. Je li tvoja kćerka već odrasla? Er din datter voksen? Ne, ona ima tek sedamnaest godina. Nei, hun er bare søtten. Ali već ima dečka. Men hun har allerede kjæreste.